Sjekk skriveren din og dens etiketter for å finne skrivernavn og nummer. Du trenger skrivernavnet eller nummeret ditt når du navigerer HPs kundestøtteside for å laste ned de nyeste driverne, finne produktinformasjon, bestille reservedeler, finne feilsøkingsemner eller sjekke garantistatus. Så hva er forskjellen mellom et skrivernavn, et produktnummer og et serienummer? Skrivernavnet identifiserer hvilke komponenter som ble brukt for å bygge opp en gruppe av skrivere. Skriveren din har et navn på samme måte som en bilprodusent gir en spesifikk bil et modellnavn. Produktnummeret identifiserer HP-skriveren din i en modellnummerserie og etablerer regionen der skriveren selges. Serienummeret er unikt for hver individuelle skriver og brukes for å sjekke garantiinformasjonen og spore reparasjonshistorikken. Det kan for eksempel være 10 000 HP-skrivere med samme skrivernavn, men bare 1000 som deler det samme produktnummeret, og bare én skriver med ett unikt serienummer. Sjekk følgende steder for å finne skrivernavnet eller nummeret. På de fleste skrivere er navnet eller nummeret på forsiden av skriveren, på eller ved siden av skriverens kontrollpanel. På enkelte DeskJet eller Fotosmart-skrivere er navnet eller nummeret på toppen av skriveren. På enkelte skrivere må du åpne toppdekselet for å finne navnet eller nummeret. På enkelte OfficeJets er navnet eller nummeret oppført på innsiden av blekkpatronens tilgangsdør. Nummeret er på selve døren. Det er to steder å se etter produkt- og serienummeret. Det vanligste stedet er på en etikett på baksiden av skriveren. Produkt- og serienummeret er på samme etikett. På enkelte skrivere er etiketten på bunnen av skriveren. Skriv ned skrivernavnet og nummeret og oppbevar dem på et trygt sted for fremtidig referanse.